Jeg skulle egentlig til Elephant Mountain I dag. Det var planen egentlig, men jeg våknet klokka 11 I dag, og jeg vet ikke hva som skjedde, men jeg følte at kroppen var ganske sliten, tror jeg. Så jeg tenkte, ok, da får jeg bare slappe av I dag. Bare ta en liten kort tur til det elektroniske området, bare for å sjekke etter det ladet til kameraet mitt. Men jeg fant ikke noe lader, så men det var greit å bare sjekke det rundt, fordi jeg visste ikke det var masse butikker bak sentrene, så det var greit å vite det. Så nå går jeg tilbake til sentrum, og så skal jeg da finne litt mat, så skal jeg stikke innom nattmarkedet, som Shingling, altså et annet Shingling, litt nord. Det veldig stort marked. Så I dag spiser jeg et annet sted. Det ligger like ved tempelet også, som et annet sted bare. Og jeg tenkte å spise litt fisk, så jeg så disse små fiskene som liker godt fra indonesisk mat. Og de da, jeg vet ikke, de kokt eller fritert, eller hva måtte være sammen med tofu. Og så litt grønnsak ved siden av. Og dette totalt koster da 60 dollar, som ca. 20 kroner. Så da må jeg teste, og så har jeg puttet litt sånn, jeg tror det sweet soy sauce. La oss teste hvordan det Soy sauce er søt og saftig. Det fisk sånn. En bra mat. Oh my god. Skikkelig overvektig bikkje. Så her, Shi Lin Night Market. Og Shi Lin Night Market 435 meter unna, I den retningen. Så mye trafikk det var her, da. Det som kul at stasjonen ser som et tempel fra utsida. En ting som jeg også har lagt merke til her I Taipei, at jeg har sett veldig mange munker, eller nonner. Jeg vet ikke, men det veldig bra sånn sett, men det veldig spesielt å se så mange nonner I hovedstaden. Men det jo en del templer rundt her, da, så det skulle bare mangle, men veldig bra at det en del nonner og munker. Det virker som en koselig gate å gå. Egentlig. Det sikkert 300 meter til nattmarkedet, så det ikke langt unna. Hadde det vært I andre land, så hadde jeg krysset veien nå, uten F-sin, det ikke noen biler. Men jeg skal være lovlydig. Jeg skal være ordentlig. Vi skal krysse over veien, og gå litt I den retningen, og så ned inn der nattmarkedet. Nå kan vi krysse, det grønn mann! Wow. Spacebutikk her. Ser som en slags spå dame-kjappe. Her kan du kjøpe drikke. Okay, I just waiting here, right? Yes. Yeah, thank you very much. Så jeg har fått... Jeg tror det første gang jeg kjøpte te på gata, liksom. Skal prøve. Det virker veldig sunt. Masse aktivitet den veien her, men... Jeg tror nattmarken ligger på høyre side, så... La oss gå til høyre side. Det faktisk veldig god. Fordi det ikke så veldig søtt, fordi jeg sa bare 50%, så det var helt perfekt mix av sukker og iste. Wow, men det virker som denne gata her enda bedre enn den som I sentrum. Det virker som en koselig god gata. Litt mindre folk nå, men wow, her står det I kø for å kjøpe iste. Wow. De drikker masse iste her.
mat, mer iste. Jeg tror vi skal svinge til venstre her. Se her. Begynner å nærme seg markedet, tror jeg. Her minner meg litt om Mallorca, faktisk. Det litt små trange gater, og så det koselige omgivelser, koselig følelse, atmosfære. Bortsett fra mopeder som egentlig ikke burde kjørt her. Jeg vet ikke. Jeg synes det litt fælt å kjøre mopeder mens folk går. Det enda mer mopeder. Hva skjer da? Vi nærmer markedet her, tror jeg. Nattmarkedet. Vi har barn som leker Batman. Så vi ved feikrysset. Jeg har ikke peiling hvor jeg skal gå. Jeg skal ikke gå tilbake der, for der gikk jeg. Så jeg ser det masse folk der, men jeg ser enda mer folk der. Så la oss gå den retningen der. Det masse folk. Wow, det masse røyk også. Det noe som skjer der. Etter annen. Mais. Her kan jeg spise til å falle sammen, tror jeg. Her lager de dumpling. Åh, det ser godt ut. Hvordan skjer det? Det ser ut som... Wow! Dette nattmarked, dere! Oi! Hva dette for noe? Oh, thank you! Just looking, thank you! Dette her små krabber, ikke det? Dette her ultrasmå. Oh my god, det spiser bittesmå krabber også. Du har... Disse små greier, ikke feiling. Hello. Vi har noe på høyre side her. Oh, sorry. Vent da, jeg gikk forbi her. Sjømat. Wow. Her er squid. Du har fritert. Så har du... Du har grillede ting, tror jeg. Wow. Og med grillede ting. Vi har barn, vi har familie. Da skal vi videre. Og vi har dessert. Det er samme type dessert overalt, nesten. Wow. Det her er koselig. Vi har noe her også. Jeg har med det. Ok, peiling var det. Det ser som nudler, små nudler. Og folk sitter og spiser. Oh my god. Det er for mye mat. Dette er dessert, eller? Folk spiser. Det er en jetsuppe. Wow, det er mye fritert. Åh, her er det egg. Egg. Ni hao. Se se. Vi har et tempel her. De selger mat rett foran tempelet. De selger kjøtt rett foran tempelet. Dette her er... Det er kjøtt, tror jeg. Det er kjøtt. Nei, kanskje det er bare tofu. Her har vi sunn drikke. Sjekk meg. Vannmelon. Og så en liten beskjed. La oss gå inn og sjekke litt. Tempelet.
på den ene siden så har du tempel som litt mer hellig og kanskje ikke så mye kjøtt og sånn, og så har du masse mat og kjøtt og sånn utrett utenfor. Wow, her det Taoisme Deluxe. Vi har det der dronningen, eller noe sånt, tror jeg, i himmelen. Ok, da skal vi ut og sjekke videre på nattmarkedet. Det ganske langt, tror jeg. Dette her skal være det største nattmarkedet i Taipei, tror jeg. Vi har dumpling, små dumpling. Bæsje! Bæsje! 50 for... Du kan velge spicy eller ikke spicy. Ser veldig godt ut. 50 er ikke så ille. Men det snacks, ikke sant? La oss gå videre. Åh, oh, vi har sjømat. Med sjømat. Åh, oh, vi har disse spesielle sjømatdyrene. Jeg har ikke peil med noen annen. Det en annen type skjell. Vi har reker eller... Vi har sukkerrøydrikke, vi har souvenir, ah, vi har sunndrikke, som papaya og 40. Og det sunndrikke. Disse taiwanesere ganske sunne egentlig, selv om de spiser masse stekmat, som dette her for eksempel, masse olje. Det ser vanvittig godt ut da. Det er så mye snacks. Åh, oh, vi har mer sunn ting. Vi har alle typer ting. Åh, oh, det mer der nede. Men la oss gå denne retning først. Hva vi har her da? Små duppedingser her. Tar jeg noe av for noe? Små dubbedingser. Det var litt mindre mat og litt mer andre ting. Det er mer sjømat her. Krapper. Det der. Mer sunn drikke. Mango og... Åh, pommes frites. Åh, her har vi... Dette her er kyllingføtter, ikke det? Ja, det er det. Eller, vi har mer stekte greier her. Jeg tror det er blekksprut. Åh, se her. Blekksprut. Åh, oh, det stinker tofu. Oh my god, for en lukt. Ta på. Hjemmelager is, hæ? Huh? Forskjellige typer varianter. Kult. Bare å kjøre mot B, den her. Hva skjer her da? Det er drikke. Det der er sukker. Med disse geléene. Oh my god.
Det kan ikke være sunn. Det kan ikke være sunn. Åh, herlighet, sjekk. Sorry. Holy banana. Oh my god. Oh my god. Når jeg ser det der, så får jeg en følelse av at det minner meg om at jeg ikke skal spise kjøtt. Det der er ikke godt, det ser ikke godt ut helt satt. Hvis jeg spiser det uten å tenke på det, så er det greit, men hvis jeg ser på det, så er det ikke bra. Jeg tror vi kommer enda av gaten her. Ja, det er masse med blekksprut. Se her, hva er det for noe her da? Suckling Big Burger! Oh my god! Koster 60. Nå må jeg sjekke hvordan det ser ut. Ok, jeg tror ikke jeg skal spise det akkurat. La oss gå tilbake og svinge til høyre. Jeg så det var mer i midten der. Dette ser som sunnmat. Det faktisk sopp. Grillet sopp. Thank you. Wow! Du kan ha forskjellige typer spice. Sterk. Thank you very much. Wow! Okay, det er her vi skal svinge til høyre her. La oss prøve å svinge til høyre her. Der gikk vi. Det er mer mat her. Det er biff. Grillede biff. Mer kyllingføtter. Det er jo ikke noe kjøtt egentlig, det er bare bein og et eller annet. Her har vi grønnsaker. Jeg tror det er nudler eller et eller annet. Det er ris. Ja, det her er sunn drikke. Det er sånn gelé-aktig greie. Ser som en slags theme park her. Den kan man kaste på ballonger. Kanskje forhåpentligvis vinner en bamse. Basketballkurver. Dette her faktisk er blåskjell et eller annet skjell, og så tror jeg den spiser faktisk rått, øster, med hvitløksaus. Oh my god! Her med frukt. Åh, vi har pølser i forskjellige typer varianter. Kylling. Wow. $70 for en... Det er bare en svær bit av en kylling, tror jeg. Her står folk i kø. Vel å merke, alle står i kø for å kjøpe kylling. Det koster $70 også, så det er ikke billig. Ikke billig. Åh, hva skjer her da? Åh, det er reker. Altså, poenget er at du skal fiske der. Her er det jo. Prøv å fange fisk. Yes. T-skjorter. Mer frukt. Hva var det for noe?
tror det er kjøtt. Det her, try. Very good. Jeg tror det er kjøtt. Og så smaker det fisk. Eller reker, eller jeg vet ikke, det er spesielt. Men det var for kjøtt. Wow, det er veldig godt. Masse sukker da, veldig søtt. Og det her det er peanøtter, ja. Åh, det er sukker, peanøtter. Åh, hvor er det? Det er almonds. Almonds? Åh, oh, really? Det er peanøtter. Det er peanøtter? Wow. Det er different. Very good. Jeg fikk prøve mandel. Ja. Dumpling til 20. Det var veldig, veldig billig, ja. Hei, hva er det? Takk. Hei. Se. Takk. 20 for dette her. Det her er med grønnsaker bare. Jeg klarer ikke å spise svinekjøtt etter jeg så denne krisen. Oh my god. Så 20, det er ikke 10 kroner engang. Ganske billig. Det er bare 5, nesten 6 kroner. Ok, det lukter skikkelig medisin. Det er sånn østmedisin, kinesisk medisin. La oss sjekke hva de har oppe her. Oh my god. Hva er det de har her da? De har nudler. Ser som spagetti nesten. Så putter du et eller annet oppe der. Det koster ikke så mye, 60 eller 45, jeg vet ikke hva forskjellen. Det er mange som spiser i hvert fall. Jeg tror vi kommer snart til enden av denne gata her. Dette her er gått til en annen side. Oi, hva er det vi har her? Tørke med frukt. Som jeg ser, jeg har gått til en annen gate, eller annen vei. Og den er også snart ferdig, så da er vi snart ferdig med dette markedet, som jeg synes er litt interessant, men ikke så voldsomt interessant, egentlig. Ja, mer grillet ting. Her, selge overalt. Jeg lurer, hva er det egentlig for noe? Jeg tror det er med røde bønner, så det er ikke kjøtt. Og det koster 15 stykk. Hello. Hello. I just want to have the red beans. Red beans. Red one, just one. This is... Det er veldig søtt da.
veldig godt. Men jeg trodde jeg skulle spise det andre først. Og det her dessert, egentlig. Det her bare... Det bare dampen. Det bare kun grønnsaker. Ganske mange mennesker som drar til markedet på kveldstid, så det ganske livlig gate selv om det ganske mørkt. Jeg ikke veldig glad å gå i mørket, jeg synes det litt sånn, jeg ikke den type person, rett og slett, jeg liker å gå i når det mørkt. Men jeg føler meg veldig trygt her i Taiwan, Taipei, og folk her så hyggelige og snille, og jeg vet ikke, jeg har fått veldig godt inntrykk av taiwanesere. Og det markedet her var veldig interessant, men det mye sånn, det for mye stekt, grillet, mye olje, så det ikke min greie heller, så det mange som liker det, så. Ok, nå går jeg tilbake til konsumasjonen, eller T-bane, så går jeg tilbake til området, eller til hostellet. Så mye mat her i Taiwan, det helt sinnssykt. Så dette veien tilbake til der jeg bor, også til nattmarkedet, men jeg måtte bare gå inn på denne sideveien her for å se på all den type maten som selges her. Det her er nudler, et eller annet, tror jeg. Spiser et sett. Hei, gikk så da. Ok. Da har vi kommet tilbake til området vårt, håper jeg. Her har vi det nattmarkedet som jeg har jo vært innom, og jeg bor jo rett ned der, så jeg tror det litt mer action nå, fordi nå klokka nesten 8, så er det klokka kanskje 8. Så la oss sjekke hvordan markedet her. Det ikke like stort som det markedet jeg var innom nettopp nå, men det kanskje litt mer folkelig flyttet at det midt i sentrum. Det som jeg liker godt med disse markedene her i Taiwan er jo alle disse fruktbodene. Det så mange av dem. Jeg synes ikke... Hallo, jeg har sammen. Hallo. Hallo, jeg har sammen. Sorry, jeg har ikke spørsmål. Det er ok. Det er ok, det er ok, thank you. Jeg er bare filming. Det er ok, thank you very much. Ja, yeah, thank you. Jeg skal bare filme. Jeg har jo frukt hjemme på hostellet, så vi har mer kyllingsføtter. De elsker det greia her. Og så har vi squid. Vi har durian. Åh, men det stinker. Disse her er fiskekinn. Jeg vet ikke hva de spiser. La oss gå til hovedgata. Dette er bare en sidevei. Kjøttboller. Flyt i olje. Sorry. Jeg synger bra. La oss gå ned. Det er baguette med kjøtt og se hvordan det ser ut. Og det brødet ser veldig, veldig fritert ut. Det er masse olje. Jeg ser den som en donut. Eller en smultring på norsk, mener jeg. Ja, det kan ikke være sunn. Men det er morsomt å se på. Her ser vi som medisiner. Det var så dyrt da. Kotelett. Grillet.
liver or swine liver. Jeg spiser mye svinekjøtt her, altså. Det nudler. Jeg liker ikke de små nudlene her, altså. Ja, dere var det her. Det stinket tofu. Oh my god, det lukter. Det østers greie her. Sjømat. Ikke voldsomt glad i det, dessverre. Det masse folk her. Og vi har kylling, and, og dere, det her ser mektig godt ut også. Altså man spiser rett og slett, og så dipper man opp i sin saus. Han der spiser nudler med lever. Ok, vi går videre. Jeg skal ikke ha noe mer mat i dag, tror jeg. Ja, vanvittig mye folk her. Grillet. Pølser og kjøtt. Frukt. Og mer muslinger i østers, eller hva for noe? Jeg vet ikke hva det heter på norsk, egentlig. Sjømat. Og her har jeg koset meg sjømat. Oh my god. Her har vi dim sum. Sticky rice wrapped in bamboo leaves. Wow, det ser veldig godt ut. Se på disse svære pølser da. Er det pølser du tatt da? Det er bare pølser, ja. Det er så trangt her at det er crash på alle. Det her ser mektig godt ut da. Stinker tofu. Det er overalt. Og så har vi blekksprut igjen. Er det der kjøptes da? Nå, det er egg. Små egg. Det ser jeg interessant ut. Her er blåskjell med tran. Med egg i midten. Blåskjell, egg. Reke, egg. Og så etter å wrappe sammen til en bolle, til en liten kule, og så fritere den. Jeg kan ikke være sunn å spise av det her, altså. Her er det masse røyk. Eller damp, mener jeg. Mer kjøtt. Nutter. Jeg har ikke peiling hva det er for noe, men det ser veldig... Det ser ut som dessert. Jeg tror det er dessert, faktisk. Ja, dessert. Kylling. Boiled salted chicken. Hva er dette for noe? Det ser ut som fiskekake. Dette er dessert. Det er ganske lang gate, egentlig. Fafa Dungshan Duckhead. Her spiser man hodet til and. Oh my god.
kan ikke være godt. Jeg den mest kjedelige personen og går rundt på nattmarkedet og spiser ingenting. For helt ærlig, jeg er kommet opp i alder nå, og alle de ting som selges her, det fritert, det kjøtt, det ikke min greie egentlig. Det blir for mye olje, det blir for mye kjøtt. Ok, nå går vi tilbake til hostellet, og så skal jeg spise litt frukt, og så spise den der desserten som jeg kjøpte i sted, som veldig søtt. Og så bare legge meg egentlig. Da dagen over. Så tusen takk for at jeg så vloggen i dag. Håper dere fikk en innblikk av nattmarkedet her i Taiwan, Taipei. Jeg synes det veldig interessant. Det veldig koselig å gå langs disse markedene og bare se hvordan folk spiser og hva som selges. Det veldig spennende. Det morsomt. Det trygt. Jeg føler at folket her hyggelig. Det koselig folk. Du føler veldig velkommen. Ja, veldig, veldig bra. Så takk for at du så vloggen i dag. I morgen så drar jeg til Elephant Mountain, så det blir en interessant dag. Så da ses vi i morgen. Ha det.